Hei, i denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan du kan legge inn kontakter og kunder inn i Kajabi, enten manuelt en og en, eller at du importerer en fil, en såkalt CSV-fil, det blir en komma-separert fil, enten laster den opp, eller du paster den inn. For å gjøre dette her, går du da via Contacts, klikker på Add Contacts, da får vi to valg, importere CSV-fil eller Add Single Contact. Ta den enkleste først, klikk på den, og da får du opp denne formen, og du legger da inn navn, og så legger du inn e-post. Og så kan du foreta noe action i det du legger den inn. Du kan for eksempel gi tilgang til et kurs via Grant Offer. Du kan legge til en tag, og så kan du huka få subscribe to marketing emails. Hvis du ikke gjør det, så vil de ikke motta noe e-post fra deg. Klikk på save, og da legger han denne manuelt inn. Går vi på all contacts her nå, så ser vi da den er lagt inn. Så det var det å legge inn en og en, men vi kan også importere eller paste inn en fil. Da klikker vi på import CSV file, og da må du selvfølgelig ha den filet et sted, eller kopiert det du skal paste inn. Her har vi eksempel på en fil, en CSV-fil. Den har da navn og e-post. Som regel har man kanskje da et annet e-postsystem, Aweber, Mailchimp og så videre, og så kan man da eksportere en såkalt CSV-fil, som da kommer på dette formatet, og så kan du da laste den opp. Alternativt er at vi da kopierer, men da må man legge inn også et komma. Da klikker vi på Add Contact, og så velger vi nå Import CSV-fil, og da får man to alternativer, enten laste opp fila, eller kopiere og lime inn. Velger jeg den først, da er det bare å paste den inn her, med navn, komma, og så e-postadresse. Du kan også legge til flere felter, som viste et eksempel her, at du skal legge på noen tagger, og så videre. Men her legger jeg inn bare navn og e-post. Klikk på Continue. Så vil den da, basert på det komma, finne disse ulike kolonnene, og så må du si hvor disse skal legges. Da klikker du på den editen her, og da er dette er et eksisterende som finnes. Det er da navn, og så er det den her, som er da e-post. Klikker på Edit her, fortsatt eksisterende. Og så klikker jeg da på e-post og godkjent. Nå er det bare å trykke på continue. Her også kan du da, tilsvarende på 1 og 1, så kan du da gi tilgang til et kurs, du kan adde på tag og så videre, eller du kan subscribe. Klikker jeg på den, klikker på continue, og så kommer det opp en oversikt her med hva er det som nå kommer til å skje. Jo, det er 5 kontrakter og så videre, og så klikker du på Confirm, og da laster den disse inn, og så vil du bli varslet på e-post. Så hvis vi tar en liten refresh her nå, da ser vi at han har lastet disse inn. Da tar jeg og sletter de her som ble lagt inn, for nå skal jeg vise hvordan du gjør det når du da laster opp fila. Går vi ned der, sletter, da er det bare en der. Klikk på Add Contact, Import. Nå skal vi laste opp fila. Og da velger du fila her, da er det den, import, continue, og så gjør man tilsvarende her. Jeg sier at dette er et eksisterende, og dette var da e-posten. Klikk på godkjenn, og så er det navnet, confirm, continue, og så klikker på subscribe, continue, og så godkjenner vi dette her. Og så her blir man også da selvfølgelig varslet. Men vi kan nå refreshe. Da ser vi at den filen har blitt importert, og de har blitt lagt inn i Kajabi. Så sånn kan du legge inn kontakter og kunder inn i Kajabi, enten manuelt en og en, eller at du laster opp en fil som da typisk er generert og eksportert fra for eksempel Mailchimp, Aweber eller et annet e-postsystem. Så da får du alt inn i Kajabi med alle fordeler det gir. Om du ønsker mer hjelp med Kajabi, så kan du gå inn på kajabihjelp.no. Der finner du mye ressurser. Der kan du også booke en gratis bekjentsamtale med meg, så kan jeg se om jeg kan hjelpe deg på noen vis. Har du ikke Kajabi i dag, kan du prøve Kajabi gratis i 30 dager.